Vi er en lokal entreprenør. Bygger nå Sentrum Park trinn 1. Vi har kun med oss lokale firma. Sentrum Park ligger i hjertet av Elverum sentrum. Komplekset kommer til å ha et større felles utenomhusområde, hvor det både er lekeplass og parkmiljø. Ved interesse rundt prosjektet, så vil jeg du skal ta kontakt med oss i aktiv eiendomsmegling. Kan du gjerne ringe eller komme innom oss på kontoret. Kevin Gulliksen, det er klart for Champions League-kamp her på hjemmebane i Terningen Arena. Skjern fra Danmark kommer på besøk. Hvordan har dere ladet opp til kampen som venter her lørdag? Nei, vi har jo trent selvfølgelig. Vi har forberedt oss på å møte dem og sett mye video og taktisk på trening. Elverum kommer fra tap i første Champions League-kamp på bortebane. Det var i Schweiz mot kadetten Schaffhausen 36-30. Det blir mye mål, men kanskje litt for mye bakover. Hvordan jobber dere nå for å unngå å slippe inn så mye mål andre veien, når vi tross alt skårer mye fremover? Nei, vi må jo være mer aggressive. Alle må opp bakover, og vi slipper inn litt for enkle mål i Schweiz. Samtidig må vi ha litt flere redninger. Etter forrige kampen i Champions League så ble det gjort en kåring av rundens lag i Champions League. Der fikk du gleden av å meske deg med de store gutta, komme med på rundens lag fra første runde. Hva synes du selv om din egen innsats? Nei, det var greit. Jeg må jo si at jeg var fornøyd. Men samtidig så hjelper det ikke om laget ikke vinner. Det er jo det det handler om. Så hvis en spiller spiller en god kamp, så hjelper ikke det. Alle må være på topp. Hvis alle legger ned like god innsats som du gjorde i første kampen i Schweiz, så bør vi kunne slå omtrent hvem som helst. Ja, vi får se da. Skjern er et bra lag, så det blir tøft. Du er jo der blant spillere fra Rein Neckar Löwen og flere av de store klubba. Du er eneste spilleren fra gruppe CD, som er nederste sikta av Champions League. Du må være litt ekstra stolt av å kunne få muligheten til å komme inn på rundens lag i den posisjonen? Ja, absolutt. Det er jo morsomt. Det er jo første Champions League-kampen min nå, så jeg vil satse på å gjøre en god kamp nå også, så får vi se hva det holder til. Nå har Elverum fått komme i gang med sesongen. Vi har spilt ordinære kamper i Eliteserie, i Cupen og i Champions League. Føler du at ting begynner å sitte litt sånn inn i sesongen nå? Ja, vi kjenner at vi blir bedre og bedre, og vi kjenner hverandre mer, så forsvaret sitter bedre, og ja, gruppa er litt mer fast nå enn det den var i starten av sesongen. Vi har jo blant annet fått se en del flyver ut på banen her. Er det timet, eller er det noe som kommer litt av seg selv? Nei, det er litt timet, ja. Absolutt, så Skjern som venter her i Terningen Arena, det er et av de sterkere lagene i gruppa, i hvert fall på papiret. Kasper Søndergaard, Bjarte Myrhol, Anders Egert. Det er virkelig et stjernespekket lag som kommer hit. Hva tenker du er den største styrken i Skjern-laget? Nei, de er veldig rutinerte. De er jo mye mer rutinerte enn det vi er, og de vet hvordan det er å spille slike tøffe kamper, så jeg regner med at det blir en veldig tøff kamp, og vi skal få bryne oss ordentlig på nivået. Du som er ny i Elverumstroppen fikk ikke oppleve stemningen rundt Champions League her i Terningen forrige sesong. Blant annet under La Rocha-kampen så hadde vi altså hvit hall og knallgod stemning i hallen her, tross tap. Gleder du deg til å få oppleve den stemningen og det eventyret som er rundt Champions League også her i Elverum? Ja, absolutt. Det har jeg hørt at jeg har solgt mye billetter, så vi ser frem til å spille den kampen her. Så den som ikke har kjøpt billetterne, den må fortsette? Absolutt. Kevin Gulliksen, lykke til mot Skjern her lørdag ettermiddag. Tusen takk.